Takk, president. Jeg ser at flere av innleggene her går på å snakke om uenigheten som må være i en fremtidig regjering, og mer om det enn å snakke om egen politikk og egen fortreffelighet, fordi uenigheten slår ganske tydelig også frem i så måte. Statsråden sier at det er urimelig å kreve en tidfesting av ferdigstilt intercity, og kan jo minne om at regjeringen hadde muligheten i klimaforhandlingene, fordi der foreslo opposisjonen 2025, men regjeringen nektet i hele tatt og ville være med på en datafesting. Jeg trenger ikke å polemisere om at de store investerte pengene som regjeringen skryter av ikke gir resultater. Det holder å henvise til Riksrevisjonens rapport om det samme. Storstilt bruk av penger uten at det har gitt resultater. Det taler for seg. Follobanen. 9 milliarder, 23 milliarder, kanskje 30 milliarder, det kalles ute av kontroll. 6 år fortsatt planlegging og ingen spade i jorden. Statsråden snakker om en ny vår. Ja, ny ruteplan. 2012 var forsinket. Kom nå. Stengt Oslo S i 2 somre. Ingen kan riktig forklare hvorfor ikke dette skjer, hvorfor ikke skjer bedringer. Og representanten Halleraker har også gitt en anvisning til statsråden, president, om hvordan budsjettet kan leses, fordi det finnes flere ting der enn å harselere over en heis. Høyre ønsker moderne og nye løsninger. Vi ønsker nye finansieringsordninger. Regjeringen ønsker det ikke. Det vil si man snakker om det, men det blir ikke noe av det. Regjeringen, vi ønsker, Høyre ønsker en helhetlig planlegging, andre grep. Rapporten ligger i regjeringen. Initiativene og tiltakene mangler, og regjeringen vil ikke. Vi ønsker modernisering av etatene som vi synes er i god takt, men vi ønsker fortsatt en modernisering og en annen type organisering. Det er godt kjent for regjeringen. Regjeringen ønsker det ikke. Vi ønsker å vurdere også utbyggingsselskap vei jernbane, og regjeringen glimrer så langt også med sitt initiativ i saken. President, det går altså an å bruke pengene billigere. 14 kilometer ny jernbane i Vestfold, 7 rigger. Maskinentreprenørene er de første til å si, sånn bruker man altså fellesskapets midler dyrt. Det går an å gjøre dette annerledes. Det er dyrt når man skal rigge opp 7 rigger for annenhver kilometer. President, det er all grunn til å følge jernbane og utbygging av jernbane videre fremover. Jeg har lyst til å takke for denne debatten. Det blir definitivt ikke den siste gangen vi kommer til å snakke om jernbane. Jernbane i hele Østlandsområdet er viktig for hele landet, fordi godset skal til og fra. Folk skal på arbeid. Folk skal på andre typer gjøremål. Det er god samfunnsøkonomi. Men det er altså fellesskapets penger som vi skal bruke smartere, og så langt mangler det.